with all the changing scenes is yours. Divisjonsmusikken har de eneste profesjonelle musikerne I Harstad. Andre musikere må ha et vanlig yrke ved siden av musikken. I løpet av dette programmet skal vi fortelle litt om det å være musiker I Nord-Norge. Litt om slitet og litt om gleden. Solaris, vi hørte, og vi skal presentere gutta. Vi har vokal og gitar, sologitar. Ole G.Nilssen. Og vi har på rytmegitar, også vokal, Jon Erik Henriksen. Og vi har på bassgitar, Tore Nilsen, han med I kor og Og på trommer har vi Rikard, populært kalt Pelle Sørensen. Og orgel og keyboard betjenes av Kjell Solbakken. De fem som utgjør gruppen Solaris har alle et yrke ved siden av.
Det landpostbudet, ekspeditøren, avismedarbeideren, badevakten og læreren som holder sammen for å spille musikk. Gruppen Solaris ikke unntaket i Nord-Norge. De bekrefter bare regelen. Unntaket ved Solaris at gruppen skriver både melodiene og tekstene selv. Når vi i dette programmet presenterer både musikken og arbeidsvilkårene, det for å sette ting i sammenheng. Ikke for å unnskylde musikken. Det trengs nemlig ikke. Kjell Solbakken og er 23 år gammel og driver som avismedarbeider i Harstad tidene. Arbeidsdagen begynner vanligvis klokka 3:30 om natta, og så jeg ferdig ordinært klokken 10 om dagen, om formiddagen. Da har jeg pakket en del aviser og kjørt bortover til Sortland, som en strekning på cirka 13 mil fra Harstad. Da går jeg opp i avisredaksjonen og fortsetter med litt journalistikk. Det mitt fremtidige yrke da. Det i første rekke enkle journalistiske oppdrag jeg har fått, men lærlingetiden ikke så lang, så det kan jo bli journalist om ikke så alt for lenge. Det slitsomt å jobbe på den måten som du gjør? Å ja. For det første så har du veldig lite søvn og mye overtidsarbeid, og du har overhovedet ingen muligheter for å kunne koble av. Når du da skal drive med musikk i tillegg, så sier det seg selv at du får veldig vanskeligheter med å greie å holde øya oppe mange ganger. Hallo, det Bø lensmannskontor? God dagen, det fra Harstad tidene i Harstad. Har de noe nytt til oss i dag? Det stille og rolig borte i Bø. Ja, det har ikke vært noe utforkjørsel eller noe sånt. Jeg trafikk høyhell i går. Ja, men når skjedde det? Hvor lenge har du spilt? Jeg har spilt siden jeg var 8 år, det vil si 15 år. Og da i det vesentlige orgel og gitar og litt forskjellige sånne instrumenter. Jeg driver på med en god del klassisk musikk, og da min favoritt Johann Sebastian Bach. Ja, ved siden av å spille i poporkester så har jeg også drevet en del med kirkemusikk, gjerne i en katedral. Så en stor kirke, for du får en spesielt, helt spesiell stemning, en spesiell følelse over et stort instrument. Men hva opplever du med å spille popmusikk? Først og fremst så vil jeg si at popmusikken kanskje er veldig rytmisk engasjerende. Og etter alle når dømmes så skulle jo det si at man skulle drive med det også. Kirkemusikken har kanskje litt lett for å virke veldig stereotyp på mange måter, fordi at det det samme enkle mønstre som går frem hele tiden. Men i popmusikken får du lov til å drive med litt rytme og litt bevegelser og så videre. Litt, for jeg har ikke fått meg fast jobb i min, så det hardt. Så jeg tar bare vikarjobb. Har du fått lærerskap? Ja, ferdig i 75. Jeg synes det veldig fint å være lærer.
samtidig som at det veldig krevende, så lett for å ikke klare å beholde seg selv hele tiden. Hva er det som er deg selv? Det er vanskelig å si, tror jeg. En slags vagabond, tror jeg, mest inni meg selv i hvert fall. Er du mer deg selv når du spiller popmusikk enn når du er lærer? Ja, selvfølgelig. Man kan ikke uttrykke seg selv gjennom en lærerstilling. Gjennom musikken synes jeg får løst meg litt opp, altså. Kan gi mer, altså, av det som jeg tror jeg har. Betyr det at å kombinere lærerjobben med å være musiker er en god kombinasjon for deg? For meg er det en god kombinasjon, ja. Og si det høres ut som om man lever et sånn dobbeltliv, egentlig, men det er utfordringer begge to. Tired of all your lies. Well, life goes on without you now. The planet still in space, but in my mind it's rising slow. The vision on your face, a vision of your Jeg jobbet på Harstad kommunale bad som badebetjent. Jeg har jobbet i postverket i en del år. Det har jeg, og etter sluttet der så har jeg jobbet som freelancer. Derfor har vi tatt som strøjobber rundt omkring. På fritiden min så spiller jeg jo i Solaris. Det liker jeg veldig godt. Jeg har spilt i 10 år før da jeg begynte i Solaris, men jeg hadde et opphold da på cirka 7 år før da vi startet opp nu i høst. Vi spiller jo rundt omkring på festene, rundt omkring i distriktet. Det er jo det det går ut på. Er det vanskelig å drive poporkester i Harstad? Nei, jeg vil si det miljøet som vi har i byen nå, det går veldig godt i mellom orkestrene. Det er det, men tidligere da var det litt hardere. Det var det, for det var jo konkurranse orkestrene imellom. Men sånn er det ikke i dag. Det er veldig godt kameratskap og et veldig godt miljø iblant det. Og du er Harstad-væring? Ja, på sin hals. Men utenom det hele, så er det en helt annen hobby du har. Den er ganske luftig. Ja, det er jo modellflyging da, som jeg driver med. Det har jeg jo drevet med i en god del år. Men det er jo for så vidt i de siste årene da, at jeg har da blitt med fjernstyring av modeller. Det er ikke det for at det skal gå galt med flyet ditt? Jo da, redd er man jo for det, men man har jo vel sett til det. For til å begynne med, så da har man jo krasjet en del modeller. Men man må bare gå på hvis man skal få det til. Og det ser sånn ut nå at nå klarer man jo å holde den modellen gjennom hele sesongen. Og da er det jo veldig artig å holde på med det. Jeg heter Mika Sørensen og er 28 år gammel. Det er land på spuda i postversket, og det består i hovedsak av å bringe ut post til litt mer ut på landsten. Som land på spuda så tar jeg ut pakker til folk da, som ikke har anledning til å komme seg på postkontoret. Det blir lang vei for dem, og de må jo dra litt mer ut på landet, og da har jeg jo min bil som jeg kjører i, og der har jeg med pakker og penger og hva det nå skulle være. Når begynte du å spille? Jeg var vel bare en 8.
8-9 år gammel der begynte jeg for første gang å spille. Jeg begynte jo da i skolemusikkorpset da, og har jo senere utviklet meg til del og begynt i et orkester når jeg var ca. 12 år gammel og har siden den tid spilt. Så det blir noen år nå. Hva slags musikk liker du egentlig? Du, jeg liker pop og til dels jazz da, spesielt nå som er kommet inn i de senere tid. Jo mer man spiller den her poppen og det her, så vil man kanskje utvikle seg, og det går i retning da jazz og mer sånn her. Er det vanskelig for deg å kombinere et hardt yrkesliv med musikerjobben? Nei, jeg vil jo si at nå har jo jeg ganske fin arbeidstid med å være ferdig klokken 12-1 om dagen, da enkelte ganger kan det jo bli litt senere, kanskje når det er trygde og sånne ekstra utbetalinger, men stort sett er jeg ferdig i 12-1-tida. Ja. Og da har jeg jo ettermiddagen disponibel og kvelden også for da å dyrke min hobby som er musikken da. Det er en hobby og det gir jo glede også samtidig så det kan gi litt inntekter også siden jeg er gift og er familiemann, så jeg er også avhengig av det litt ekstra inntekter som kommer opp med da.
I'm seeing paradise, seeing all the love I never knew. Ole G.Nilssen, Nilsen, alder 31 år. Daglig står jeg på musikk. Ja, det er ikke musikkforretning egentlig. Det er kombinert musikk og klær. Jeg synes det er ganske interessant. Det er jo, man kjenner mange grupper kanskje. Man hører mye musikk. Kanskje blir det for mye musikk av og til. Har det innvirkning på den musikken du selv lager? Egentlig har det ikke noe innvirkning, men det kommer inn selvfølgelig. Jeg hører en hel masse musikk. Så litt kommer nok frem der av det man lager selv. Men å plage ja, det tror jeg ikke det blir, altså. Vi har jo satset en del på selvkomponerte låter, det er jo klart. Ta den innpå. Men så kjører vi dansemusikk på vanlig vis. Det må vi gjøre, skal vi kunne overleve i det hele tatt. Skal vi få spilling, så må vi kjøre dansemusikk. Konsertmusikk er nødt ikke, for det blir ikke noe inntekter da. Ikke i Norge i alle fall. Dere har såpass store forpliktelser at dere må ha et minimum av kommersielle låter. Ja. Vi må det. Skal vi ha noen sjanse til å overleve, så må vi kjøre på. Selv om vi ikke er så begeistret for mange av de her låtene selv, så er vi rett og slett nøyde å spille det. Så må vi bare legge opp som gruppa. Det går ikke an å eksistere såpass dyr som instrumentene i dag. Og sånn så har man ikke muligheter til å overleve hvis man ikke kjører litt kommersielt. Hva slags musikk liker du? Jeg liker ganske mye musikk egentlig. Men kanskje hovedsakelig jazz, klassisk, litt sånn. Sånn så kalles for mer avansert musikk da. Det synes jeg er interessant å høre på. Ikke den vanlige listepoppen, det gir meg egentlig ingenting. Det er ikke interessant nok etter min mening. Nå har jo jeg drevet en stund i det her gamet, så man krever jo litt mer da etter hvert. Jazzmiljøet i Tromsø er kjent langt utenfor Nord-Norge. Prelaten heter stedet hvor Tromsø-jazzen har tatt plass denne gangen. Gitaristen Ole G.Nilssen Nilsen har reist 350 kilometer for å spille sammen med jazzmusikerne i Tromsø denne kvelden. Det kan være langt mellom nabobyene i Nord-Norge. Didn't choose. In my mind I can see an illusion.
illusion I saw, well, I dream it all along. Then I was and go down to the river. Wind didn't lose, didn't sin, didn't choose. In my mind I could see an illusion. En nordnorsk musiker skal kunne gjøre et plateopptak, må han reise sørover. Nærmeste by som har mulighet til å gjøre en plateinnspilling Trondheim. I første rekke dette et økonomisk problem, for den yrkesaktive kan det også være vanskelig å komme fra sitt daglige arbeid. Alle hindringer til tross, det kommer plater ut, smått om senn. Thank you.
Ja. Misty Morning, første års på. I still forlorn, times when I saw the sun shine on the golden town. The years when fear was just a word. Hey.
Yeah.